jødedommens gudshus kalles en synagoge. Rundt omkring i verden finnes det synagoger i mange forskjellige stiler og størrelser, påvirket av lokale byggetradisjoner og de forskjellige retningene innen jødedommen. Synagogen er bygd sånn at man kan sitte med ansiktet vendt mot Jerusalem. Toraen, den viktigste boka i jødedommen, befinner seg i et skap fremst i synagogen. Bimmen, en plattform hvor det leses fra Toraen, er i Trondheim og Oslo plassert foran benkeradene. Over Toraskapet henger Ner Tamid, det evige lyset som skal minne om lyset i det gamle tempelet. Bak det evige lyset finner man de 10 bud på hebraisk. I en synagoge, som en moské, har man et bildeforbud. Derfor bruker man i stedet for symboler, som davidstjerner, geometriske figurer og farger som dekorasjon. Siddur kalles bønneboka jødene bruker i gudstjenesten og til hverdags. I Norge bruker man en tospråklig siddur med hebraisk høyreside og oversettelse på venstre side. I de fleste ortodokse menigheter sitter kvinner og menn adskilt. Mennene sitter nede, mens kvinnene sitter oppe på galleriet. Dette er praksisen i Oslo, men i Trondheim sitter menn og kvinner sammen.